Demokrati. Demokrati betyr folkestyre. Det er en styreform hvor folket har direkte eller indirekte innflytelse på hva slags beslutninger som fattes. Kjennetegn ved demokrati er frie valg, flertallsstyre, retten til å være uenig med flertallet og at individenes grunnleggende rettigheter ivaretas. Demokratiet i antikken. Bystaten Aten på 500-tallet før Kristus ble styrt av menn fra de ledende klassene. I 594 før Kristus ble det innført en ny samfunnsorden, der borgerne fikk mer innflytelse ut fra hvilken samfunnsklasse de tilhørte, og de kunne stemme på lovforslag. Men fortsatt var det kun mannlige, frie borgere som kunne delta. Kvinner, slaver og innvandrere var utelukket. Romerriket. Også i den romerske republikken var demokratiet forbeholdt de få. De fleste høyere embetsposter var besatt av folk fra de mektigste familiene. Dannelsen av den romerske republikken var det første tilfellet i Vesten med en politisk styringsform hvor makten var basert på folket og deres valgte representanter. Det latinske begrepet republikk, res publica, betyr offentlig sak. Det er en ordning hvor makten er gitt til valgte individer som representerer velgerne og styrer i henhold til et lovverk. Dagens representative demokratier, hvor makten er utgått av folket via folkets nominerte og valgte representanter, er mer lik den romerske modellen enn den greske. Men noe demokrati i vår forstand var det fortsatt ikke. I våre områder finner vi også en kime til folkestyre i det norrøne tingsystemet fra sagalitteraturen, der tvister og bestemmelser ble stemt over av frie bønder på lokale tingsamlinger. Alle frie menn hadde plikt til å møte på tinget. Kvinner og uføre menn kunne møte hvis de ville. Konger og stormenn som forbrøt seg mot lovene, var blant annet underlagt strengere straffebestemmelser enn andre. Slaver og ufrie har heller ingen stemmerett. Det er usikkert om kvinner hadde stemmerett eller ikke på tinget. Middelalderen. I middelalderens føydalsamfunn i Europa var det kongen og adelen som bestemte. Folk hadde begrenset påvirkning, og valg på representanter til ulike verv var begrenset til en liten del av befolkningens elite. Den første dokumenterte folkevalgte forsamling, parlament, med stemmerett ble etablert i Spania i 1188. I middelalderen førte voksende byer til større behov for administrasjon for å kontrollere stadig flere ulike samfunnsgrupper som kjøpmenn, håndverkere, bønder, adel, embetsmenn og geistlige. Ulike yrkesgrupper organiserte seg i laug for å ivareta sine interesser. Samfunnet var et stendersamfunn, hvor ulike samfunnsgrupper, eller stender, var rangert etter sin status og sine privilegier. Politiske enheter utviklet seg som følge av at kongemakten ofte trengte samtykke fra valgte representanter for grupper av befolkningen for å starte kriger eller å forsvare nasjonen og for skattlegging. Det første engelske parlamentet med valgte representanter ble etablert allerede i 1265, men var fortsatt underlagt kongen. Makten ble fortsatt utført av kongens utnevnte embetsmenn. Under den engelske borgerkrigen 1642–1651 oppsto ideen om politiske partier. De første gryende politiske partier utviklet seg i England i løpet av 1700-tallet. I 1688 ble den engelske kongen avsatt, og parlamentet vedtok Bill of Rights, som definerte en del basale sivile rettigheter og parlamentets rettigheter, og begrenset kongens makt. Den politiske utviklingen var sterkt influert av filosofen John Locks ideer om folks grunnleggende naturgitte rettigheter, privat eiendomsrett og prinsippet om at statens utøvelse av makt kun er rettmessig når befolkningen samtykker. Om ikke staten levde opp til dette, hadde folket rett til opprør. Etter den franske revolusjonen i 1789 har stemmerettsbaserte styreformer vunnet stadig større utbredelse. I 1870
utgjorde de stemmeberettigede I England fortsatt kun 3% av befolkningen. I 1776 ble Amerika uavhengig republikk, men også her hadde kun menn med eiendom stemmerett. Etter den franske revolusjonen I 1789 ble kongemakten avviklet og republikk innført I Frankrike. Menneskerettighetserklæringen ble vedtatt, og denne slo fast at grunnlaget for all statsmakt beror utelukkende hos folket. Etter politiske uroligheter I Danmark på 1600-tallet ble det ved statskupp innført kongelig enevelde I Danmark-Norge av kong Fredrik den tredje I 1660. Eneveldet varte for Norges del frem til Norge fikk selvstendighet og sin egen grunnlov I 1814. Den nye grunnloven definerte at retten til å bestemme statsform lå hos folket selv, ikke hos en konge eller fyrste. Grunnloven ble vedtatt av 112 valgte representanter fra det øvre samfunnssjiktet fra Sør-Norge. I 1814 hadde 40-45% av norske menn stemmerett. Allmenn stemmerett for alle menn over en viss alder ble innført utover på 1800-tallet. Allmenn stemmerett, som inkluderte kvinner, ble først innført på begynnelsen av 1900-tallet, og Norge var et av de første land I verden som innførte dette. NDLA, Nasjonal Digital Læringsarena, faglig ansvarlig Inga Berntsen Rudi, innlesning, kommentarer, Nitro Sound AS, produksjon, Arkikon AS. Lisens, CC, BY-SA.